Jeg står her sammen med Julie og Espen. Og på lørdag så arrangerer de en veldig spesiell konsert. Espen, hva slags konsert det dere arrangerer? Dette en konsert til inntekt for Redd Barna. Julekonserten I Ås, lokal initiativ. Og vi håper å samle inn 100 000 kroner til Redd Barna den dagen, hvis det blir fullt hus da. Og for å få dette her så må det fullt hus, som du sier. Men det kan ikke koste så mye å arrangere, derfor så stiller artistene opp gratis. Og Julie, du en av dem. Hvorfor stiller du opp gratis på dette? For det første så det veldig hyggelig å få lov til å få være med på en konsert som går til så bra formål. I tillegg så det gøy å komme tilbake til gamle trakter. Jeg har ikke gjort så veldig mye hjemme I Follo-området siden jeg flyttet, så det veldig, veldig hyggelig å komme tilbake og gjøre en konsert der, I tillegg til å være med på så bra arrangement. Mange artister skal stille opp, du en av dem som sagt. Hva kommer du til å fremføre? Jeg kommer til å fremføre I den kalde vinter og nordnorske julesalme. Espen, har det vært vanskelig å samle artister for dette her? Det det som så gøy. Alle har vært positive fra første forespørsel og med. Så jeg tror vel nesten utelukkende alle vi har spurt har bare sagt ja med en gang. Jeg rydder kalenderen og med. Og det jo helt fantastisk, så vi gleder oss masse og har begynt litt øvinger, og det veldig artig. Og masse bra artister som man bare kan glede seg til å få høre.